Ja, det handler jo alltid om å levere resultater. Kundeopplevelse og resultater, økonomiske resultater, er det som vi ofte til syvende og sist blir målt på, selv om det mange parametre som gjør at vi kan komme dit, som vi måles på underveis. Mm. Så mitt eventyr på Hamar føler jeg akkurat har startet. Vi her i en startfase hvor vi ønsker å bygge Hamars beste bilhus. Mm. Og for å få til det, så må vi ha med oss alle de riktige gode medarbeidere og få dem til å trekke samme enden av tauet. Så det tror jeg er viktig. Vi er jo blant annet uten å søke etter en del nye mennesker på servicemarkedet, og få tak i de nye kloke hodene som har de rette holdningene der. Det er helt avgjørende det, for at vi skal kunne klare å serve markedet sånn som vi ønsker. From the beginning. Velkommen til Nordpodden, Anders Hage, daglig leder I Bertel og Sten Hamar. Takk for det. Eller det, går du under Hamar, eller det Furnes, eller det Nydalen? Eller? Det vel Hamar vi snakker mest om, ja. Selv om det ligger jo i begge de andre stedene også, Nydalen og Furnes. Ja, jeg har jo jobbet litt med deg og teamet ditt på noe prosjekt vi har drevet med for at nå bil. Mhm. Jeg har jo vært heldig å få lov til å prøve noen biler hos dere også. Da blir jeg aldri lei meg. Det er alltid hyggelig det. Ja. Underveis har jeg blitt litt kjent på deg, og du en interessant type. Du har jo drevet bilbransjen lenge. Mm. Nå du jo 38, men du begynte jo ganske så tidlig, og har jo en genuin bilinteresse, og ikke minst det å være type... Du jo gründer du også. Du må jo lete etter nye. Selv om du jobber I store konsern, så du jo hele tiden ute etter nye løsninger. Ja, det jo en bransje som voldsom endring. Og vi ser jo det at jeg begynte I 2003, så begynner det å bli noen år siden. Da begynte jeg på en Volkswagen-butikk på Ryen I Oslo. Så den gangen så var jo det en av de største bilbutikkene som var I Norge. Møller Ryen, som den het den gangen, som ligger I Ryenkrysset. Det var jo en ren Volkswagen-butikk. Da startet jeg som bruktbilselger. Oi! Den jobben fikk jeg etter at vi hadde vært en ordentlig søkerunde. Jeg gikk på Bilakademiet I forkant av det her. Ja. Bilakademiet? Ja, det en sånn bilselger I skole. Okay. Som var et sånt halvårskurs, kan man nesten kalle det. Ja. Som var rettet inn mot det med å drive med bilsalg. Da. Litt så I forhold til økonomi og litt om salgsprosesser. Var det der... Men motoren tikker og går som gutt hjerte, den kar og sånn, var det sånn, eller var det mer litt seriøst? Nei, det var nok mer en teoridelen, kan du si, så det var mer et salgskurs egentlig, med en del økonomi I tillegg, ja. Hvor man lærte litt forskjell på forskjellige finansieringsmetoder, blant annet. Ja. Så da var det jo, når beskjeden til bilakademiet kom at nå skulle de ha en bruktbilselger på Møller-Ryen, så søkte jo hele klassen, så da måtte jo noen få den til slutt. Så bra. Du ga deg ikke? Så jeg ga meg ikke på den. Nei. Men det også, når du driver med bruktbil, da, mm-hmm. for å spore litt av der, altså den økonomien rundt det, mm-hmm. det jo mye, mye strengere krav til dere som et selskap kontra meg som privatperson jeg selger. Mm-hmm. Så det på en måte å få økonomi av et bruktbilsalg, mm-hmm. der det mange skjulte tall I bakgrunnen, at du kan ta inn en bil, og så må du ha en ny vinterdekk ditt. Altså, det kan, for det jo ikke profiten på en bruktbil. Det jo ikke sånn, altså folk tror liksom at dere sitter og tjener 100 000 på det. Det jo ikke sånn der. Altså, da hadde vi ikke fått bilen inn. Nei. Så enkelt tror jeg det Men det handler om å på en måte ha god kontroll på tilstand på den bilen. Så vi må ha en takst som ligger I bånd, som sier noe om hva slags feil og mangler eventuelt den bilen har. Og så det jo et prisbilde som vi hele tiden må følge med på, som levende nesten fra dag til dag, I forhold til hvor mange biler som publisert på Finn. For det jo Finn som stort sett fasiten og markedsføreren I dag, markedslederen på. Så vi bruker Finn hele tiden. Det governoren på priser. Ja, utvilsomt. Ja. Så den sitter vi og ser opp og ned på hele tiden, og finner ut hvordan det de bilene faktisk vi også leverer selv, blir prissatt I markedet, både fra privatpersoner og fra andre bilbutikker. Mm. Og det jo veldig mye å si på en måte ettermarkedet deres. Hvis du selger med en ny bil, så det på en måte viktig at, at det produktet mitt har en annonsverdi når jeg eventuelt skal bytte om 3 år også. Jeg tror at det en fordel at en bil har historikk, at han har hatt servicehistorikk hos merkeverksted. Det har en verdi I det, og at den på en måte har blitt følt godt opp av tidligere eier. Det er noe som vi ser på som gjør at bilen mer lettsolgt og utvilsomt et bedre produkt for neste kjøper. Mm. 2003, Ryen,
ja. Volkswagen. Da var det jo Volkswagen Charan som 7-seter gikk jo som olje og lyn blant annet på det. Det var det, så var det ordentlig dieselhysteri at da skulle du ha en Passat 130 diesel. Det var på en måte noe av det hotteste du kunne få tak I den gangen. Og, stemmer. Men det kom med 6-trins kasse, gjorde de ikke det? Det tror jeg faktisk han gjorde, og noen hadde også Formotion. Det var gromt. Det var en bil som mange ville ha. Så hadde du en sånn Highline da, så var det den gikk rett ut igjen. Ja, for det var jo bare, jeg vet jeg hadde en sånn på den tiden der selv, en Highland 130-hesteren der, en 2 liter var det det? Ja, stemmer ja. Eller nei, det var en 1,9 130-hester, så stemmer. Ble det 2 liter etter hvert ja. Og det var jo en revolusjon altså, da begynte den der for det, på før dette så hadde vi Garmin med sugekopp, ja. Men da var liksom også I de Highlandene der så kom det med den store Navi-skjermen altså, det begynte å bli forholdsvis eksklusivt ja, det begynte å skje litt annet ting på den tiden der, men sånn som jeg husker altså, jeg kanskje mer sånn, opptatt av det å drive bilbutikk, eller det å drive salg og faget, mm-hmm. Jeg nok ikke så utpeget bilentusiast som kanskje noen av mine kollegaer der Nei. Så jeg husker bare at jeg kom inn litt på Møller på Ryen så det første vi hadde som første del som tenkte på hvordan vi selger bil, og den gangen så var det mye mer floor-traffic, da var det mye mer vanlig at kunder som kom innom de besøkte en 4-5 forskjellige butikker så på de bilene som de skulle handle. Mm. Det var også den tiden hvor selgere av Motorbørsen og AutoDB var innom og tok opp bestilling på rubrikkannonser I papirform. Oi, ja det var før internett liksom. Så internett var jo der, men vi som var en relativt stor bilbutikk I Oslo da, I Norge generelt og sånn, vi hadde jo ikke oppdatert Finn.no. Det sier jo egentlig litt at vi hadde vel en 30-40 biler på Finn når jeg kom der, og kanskje 90% av det var solgt. Ja. Men klart at det skjedde en revolusjon omtrent I det momentet der, for at da begynte virkelig alle merkeforhandlere å få øya opp for Finn.no. For å liksom finne ut av hvordan skal vi publisere, og hvordan skal vi få solgt biler litt utenfor de som bare besøker oss på torsdag kveld eller lørdag. Ja, for når du sier at det den floor trafficken der, Jeg husker jo det veldig godt selv, at når vi var I Oslo, også spesielt rundt Gladengveien, ja. Lasses bil, og bilbyen, ja. Ja, bilbyen ja. Så var det en egen greie vi gutta fra bygda. Vi drog ut, og så hadde vi en hel dag vi var innom bilbutikker. Ja. Nå I dag sitter vi på Finn og knotter og leter, men da var det liksom sånn, da var det å kjøpe oss noe mat, og vi var liksom ute, og det var satt av en hel dag, og du kunne ikke passere Oslo uten at du liksom planla, inn og tråkket og gulvet til dere som hadde bilbutikker. Ja, det var helt annen trafikk tidligere på akkurat det der. Ja. Og helt annen ballgame sånn sett. Nå jo på en måte det meste gjort og ja, kun har sett seg ut en bil på nettet. Mm. Det finnes jo noen fortsatt som innom bare for å se, eller noen som har vært på en service eller har et verkstedbesøk hvor man står litt tid I salgshallen og sånn sett får noen kanskje et impulskjøp ut av det også. Ja. Men det jeg vil nok si at 95% av det salget vi gjør på bruktbil Finn.no. Ja, det forhåndsbestemt rett og slett. Ja, rett og slett at det søkt opp derfra. Men 2003, hvordan så hverdagen ut da? Hvordan begynte du? Hva gjorde du Anders da når du kom på arbeid? Ja, det var jo en litt annen tid. Da hadde jeg jo en bruktbilsjef som var gamleskolen, og opplæringen den gangen var vel, her Anders, her pulten din, PC-en der, den regner med du kan. Kundene kommer som regel inn døra, bilen står på gulvet. Ja, kjør. Kjør, ja. Selv bil, ja. Og du blir målt på antall biler, ja. Og du skal tjene penger I bånd. Ja. Det på en måte, det var greia. Fikk du blod på tannen med en gang med det med salg? For salg det er jo et eget kunststykke, og det å selge, det utrolig deilig. Jeg synes jo det var gøy. Ja. Som jeg har sagt til mange av de selgere som jeg har hatt opp gjennom året, at det tar tid å opparbeide seg en kundebase, det tar tid å på en måte bli god I et fag. Mm. Så jeg jobbet jo 6-dagers uker I mange år jeg, for å på en måte få til det. Ta ditt domene? Ja, så synes jeg det var gøy. Jeg synes det var motiverende å være der, og jeg så det at de timene på... For da var jo på en måte torsdag fortsatt etablert som en langdag. Ja, det stemmer det. Og lørdagen var jo utvilsomt den desidert beste salgsdagen I uka. Ja. Om du ikke solgte alle biler da, så hadde du I hvert fall... Hvis du ikke hadde jobbet lørdag, som var svært sjelden jeg ikke Droppa. Gjorde, ja, så hadde du en svært dårlig mandag, tirsdag, onsdag ofte. Ja. Det var lida du fikk inn på lørdag. De gav grunnlag for I hvert fall halv neste uke. Det når du prater på deg når du halv I. Altså jeg får sånne litt sånn flashbacks av å gå inn I bilbutikken, prate med selgere, kikke på biler, lukte biler. Altså, det var litt stas. Ja, klart det.
Ja. Det det, og det klart, da hadde vi, i hvert fall på den butikken jeg var da, så var det relativt mange utstilte biler. Vi hadde en 40-50 biler vel i utstillingen oppe i hovedetasjen, og så hadde vi en kjeller med masse biler som var på veien. Ja. Så klart at vi var jo aktive der for å finne den rette bilen, for det Da var det mer en salgsprosess rundt det. Mm. Kunden hadde som regel en viss formening om hva han skulle ha, men det var mye mer at vi kunne måtte finne den rette bilen. Så det var jo også en morsom epoke sånn sett. Lenge jobbet du som selger på Møller? Jeg jobbet som selger i Møller cirka 3 år, ja. Før jeg gikk videre til å selge ny bil. Da begynte jeg i Bertel og Steen i Asker og Bærum. Så da var det, jeg var ute og kjørte en kveld, og så kjørte jeg forbi det anlegget som var i Løksaveien da i Bærum. Ja. Og da var det en stor stjerne på veggen. Jeg tenkte at det her hadde vært kult. Det hadde vært kult å få jobbe med Mercedes. Kanskje være den sterkeste merkevare. Og i et distrikt som utvilsomt har kapital til å kunne kjøpe sånne biler. Ja. Så da begynte jeg å tenke hvordan skal jeg komme meg inn her. Og så fant jeg ut etter hvert at ved en tilfellighet at han som var salgsjef på det stedet, han visste jeg hvem var fra før. Ja. Så da var det bare å begynne å jobbe. Tøft. For å få den jobben, og det ordnet seg etter hvert. Ja, så rundt 2006 så begynte du å selge Mercedes? Ja, det stemmer. 2006 cirka. Da begynte jeg som nybilselger, så det var en litt annen type salg. Hva største forskjellen, tenker du der, på nytt og brukt? Prosessen ganske annerledes, for at på brukt så er det ett objekt du selger. Det er kun den i hele verden. Men på ny bil så er det på en måte veldig mange som kan selge deg akkurat det samme, og du kan selge den samme bilen også om 3 måneder. Ja. Så du har på en måte en litt andre verktøy i kassa da, for å kunne få til det salget. Ja. Så det handler mer om å bygge trygghet og bygge tillit hos kunden, for å få han til å velge deg som din selger da, og din, kan du si, en tillitsperson inn mot bil. Ja. Men da begynte du å selge nye Mercedeser, ikke sant? Og så har jo veien gått videre, men hva var det neste stoppested for deg da? Neste stoppested, det var faktisk hjem til Hamar. Da følte jeg vel på, altså, det kom en finanskrise oppi dette her, det skjedde litt i markedet. Det stoppet ganske kraftig opp en periode. De som da normalt sett ville vært i loopen for å kjøpe en ny bil, de tok en ekstra service i stedet. Og det skjedde litt, så vi merket liksom litt at vi butta litt i markedet, og så begynte jeg å føle litt på savnet etter Hamar, eller i hvert fall jeg trodde jeg følte det. Ja. Og så dykket det opp en mulighet i en annen bransje, i alarmbransjen. Ja. Så da fikk jeg ansvar for en salgsavdeling i Sektoralarm. Ja. Så vi drev med sikkerhet, og det var jo dørsalg. God gamle bankedør. Ja, rett og slett. Ja. Så det var, så fikk jeg mulighet til å starte opp eller ta over et salgskontor på Hamar, som skulle ha ansvar for Hedmark Oppland. Mm. Det var egentlig ingenting når jeg startet, for det var, hadde ikke lokaler, hadde ingenting. Det var jeg. Brand new. Det var jeg, rett og slett. Du fikk ansvar for deg selv? Ja, rett og slett. Så fikk jeg mandatet var vel egentlig, ja, det kan man godt si det. Men mandatet var jo å bygge en stor salgsavdeling som skulle ut og selge alarmer på dør. Og det var jo helt nytt. Og klart det var en sånn terskel for min del også, det å gå og banke på en dør i Hamar. Det suger. Ja, det kan du godt si, men det var enormt lærerikt. Ja. Og nå er det på en måte noe ettertid tenker at noen ser på, hvis man tenker å vurdere et innkommende lead, da, hvor hot det på en måte kan være, så er jo nesten hver innkommende lead for meg superhot, når jeg har vært vant til å på en måte banke dører selv. Så ja, for jeg tror ikke folk er klar over hvor mye det krever av deg rent personlig, på en måte, for hvordan dag du har, da, hvilken fot du har stått opp på, er helt avgjørende, skal du gå og banke dør. Ja, altså, du skal ha en utstråling og en trygghet rundt produktet ditt. Ja. Så kontra, jeg synes jo på en måte, alle de innkommende du får, da, altså, det er walk in the ballpark i forhold til å liksom, gå på kaldt. Ja, utvilsomt. Men jeg lærte veldig mye av den tiden i alarmbransjen. Det var jo på den tiden også hvor det var kanskje litt mer vanlig med dørsalg den gangen. Det hadde jo hatt Hafslund-perioden med dørselgere som hadde vært ordentlig på. Du hadde jo en del Viasat og Kanal Digital-selgere som hadde vært ute og banket dør en periode. Så folk var kanskje litt mer vant til å ha besøk. Men det er klart at vi startet med to tomme hender og
Første jeg måtte bevise både for meg selv og for lederen min som satt I Oslo, var at jeg måtte kunne klare salget selv. Ja. Så jeg var ute og... Altså dagene var da jeg startet sånn 9-10 på morgenen. Vi var ikke tidlig på den, men vi var veldig sent ferdig. Ja. Så vi startet med rekrutteringer og intervjuer og planlegging av dagen I sånn 9-10-tida. Så hadde vi et oppstartsmøte, kick-off-møte klokka 2 hver dag. Ja. Mellom 2 og 3, stort sett. Det var da når vi fikk noen selger etter hvert. Så var jeg da ute og banket dør fra 3-3.5-4-tida og frem til 9 på kvelden. Oi. Og så var det jo 9-10-tida på kvelden. Og så var det papirarbeid og innsending av kontrakter og forberede neste dag og den delen der frem til 12. For et bikkjeliv? Ja, det var... Men det varte ikke så lenge, for jeg holdt på med dette her I 6 måneder på Hamar, ja. Hvor vi bygde en avdeling fra null til å bli faktisk en av Norges beste på 6 måneder. Og da vi gikk fra bare meg til 12-13 selgere, tenker jeg, på de 6 månedene, og fikk det til ganske bra. For en læringskurve. Så det var, men det var beinhardt. Det var liksom 9-10-tida på morgenen til 12-tida på kvelden hver dag med unntak av helgene, for da prøvde vi å puste ut litt I helgene, men det hendte at det var noen dørbank da. Ja. Men da fikk jeg ansvar for en region etter hvert I sektor, så da flyttet jeg til Oslo igjen. Ja. Og da hadde jeg 7 sånne avdelinger. Oi. Rundt omkring I Norge. Så da hadde jeg salgsjef rundt meg igjen. Da måtte du reise rundt da, på alle avdelinger? Og... Ja, det var en del reising da. Det var jo, jeg hadde hovedkontor I Oslo på Storo, men vi reiste rundt. Så det var alt fra Tromsø og Ålesund og Molde. Og det var rundt I hele Norge egentlig. Så det var... Hva synes jeg er største forskjellen på det å jobbe I Oslo kontra jobbe på Hamar? Det nok litt. Mentaliteten kanskje, litt kulturen. Ja. Hamar jo fortsatt et lite sted I forhold til Oslo. Man kan være litt mer anonym. Mm-hmm. Mulighetene I Oslo nok litt større, og det nok, man nok vant til at man hopper litt mer mellom arbeidsgivere kanskje I Oslo. Ja. Men det jo fordeler og ulemper med begge deler, utvilsomt. Mm. Men samtidig så ser jeg også at Hamar seiler opp som innlandets hovedstad, og blir... Jeg har snart å regne som en forstad av Oslo sånn sett. Ja, Hamar har gjort det bra dem også. Det mye bra folk og mye bra butikker. Så jeg ser det at det er kanskje litt mer drive I Oslo, men Hedmarkingen nok litt mer trauste forløpig. Hva de sier for noe? Altså, Hedmarkingen veldig, veldig impulsiv, bare for å tenke seg om en måneds tid. Det kan nok være noe I det. Så, nei, ja, men vi innlandsfolka, vi jo på en måte litt stødige, og det har kanskje blitt litt varemerk også, for jeg ser at veldig mange Oslo-selskaper ønsker å ha tak I folk fra innlandet. Ja, utvilsomt, og det jo noe jeg også har fått følge på I Oslo-området, at hvis du fra Hamar og vokst opp I det miljøet, så du attraktiv på markedet ute på jobb. Det en stødig klippe på en måte. Jeg tror de ser på det som stødig, liksom at et ord et ord, og ja. Gjør, altså at der møter vi opp da. Ikke sant? Jeg tror det. Nei, jeg har tenkt mye på det Oslo, for jeg har jo jobbet litt I Oslo tidligere også. Og det liksom visse ting jeg savner med det, men samtidig så har jeg sånn der, når du har barn og sånne ting, så synes jeg veldig, veldig fint å få lov til å la dem vokse opp her. Mm. Jeg tror sånn, har jeg valget da, så liksom det å sende dem på store skoler I Oslo, trikken og styr og stel, så er det veldig greit å slippe å ha det, tenke på det. Mm. Men samtidig så savner jeg liksom litt at det en annen spark. Det litt annen puls der inne. Ja. Så jeg har hatt mine 16-17 år der inne, så jeg føler litt på det, at jeg savner jo litt av den anonymiteten og den pulsen man kunne føle på der inne. Ja. Men utvilsomt, jeg trives på Hamar. Hamar, gud. Ja, det vet du. Det sektoralarm, og så gikk vi videre. Ja, da fikk jeg en forespørsel om å returnere til bilbransjen. For ja. da gikk jeg over til en litt annen type jobb I et importørledd. Ja, ja. Så da begynte jeg med flåtesalg og flåteansvarlig hos Hyundai I Motor Norge. Aha. Flåtesalg, hva legger du det da? Altså? Da var det ansvar for næring, kan du si. Ja. Inn mot litt sånn større avtaler, og det kunne være Avis og Hertz-avtaler, det kunne være... Sånne, ja. Vi hadde jo noen forhandlere som satset på og etablerte det vi kallte for Fleet Business Center, altså man hadde dedikerte selgere som skulle gå ut til næringsmarkedet, banke dører, rett og slett, være proaktiv og selge produkter ut mot altså type firmabiler, da. Ja. Så da jobbet vi med det en periode. Jeg var vel der I en par års tid. Jeg jobbet da fra importørledet ut mot både Europakontoret og mot forhandlernett I Norge. Mm. Så det var også en veldig lærerik periode. Utfordrende, det er jo
ikke for å sparke I noen retninger, men Mercedes har litt annet varemerke enn Hyundai da, for eksempel. Ja, utvilsomt, ja. Men Hyundai begynner å bli store dem også. Ja, det, ja. Det jo en, ja, nå ligger det mellom femte og sjette største produsenten av biler I verden. Oi. Så de har jo tatt et kvantesprang sånn sett. De har kanskje ikke den posisjonen I Norge, hvorfor ikke det da, men det begynner å komme seg bra på statistikkene nå. Så det et stort konsern. Jeg vel inne på topp 60 I verden, så Oi. Det klart at Hyundai kanskje mye større enn det mange tror. Skal ikke tulle med dem? Nei, det ikke noe. Men klart, det jo også en veldig lærerik periode og en helt annen kultur å jobbe med. Okay. For den koreanske kulturen jo ganske annerledes enn den norske. Så du merker den inn I de norske kontorene også? Ja, man merker nok det på en måte, for de hadde jo alltid noen utsendte representanter for fabrikken som var med. Ja. Det klart at det ble bygget en veldig norsk kultur innad I selskapet, men vi merket jo det når vi var ute på reise blant annet og hadde møter med de andre. Jeg jobbet som en type fleet manager, som var min stilling den gangen, og hadde møter med de andre I Europa på det, og vi fikk besøk av presidenten, som det da heter, ja. For Europakontoret, og da det klart at det en ganske spesiell opplevelse når du sitter rundt et, det var egentlig et sånt stort møterom som de hadde alle styremøtene sine på, ja. Som du ser, det som du ser på film egentlig. Med Sverd og sånt der? Nei, ikke helt det, men I hvert fall Mahogni, mye Mahogni. Ja. Det klart at når presidenten da var på kontoret sitt, så kunne du se det på de andre, for da hadde han på seg slips. Ok, ja. Hvis han var ute og reiste og besøkte andre land I Europa, så var slipset av, så var det litt mer laid back. Ja. Og så var det et møte vi hadde hvor han skulle komme og si hei og introdusere seg selv og prate litt til oss, og da var det på en måte, først så kom jo hans fortropp, som var noen damer som gikk rundt og tørket av bord og satt frem kaffen. Og seriøst? Ja, det var på den stilen der, og vi fikk klar beskjed av han som var møteleder at nå kommer president han kommer nå om 5 minutter, da må vi reise oss opp og stå bak stolen på høyre side, og vi skal på en måte vise respekt for presidenten. Oi! Så det var en helt annen kultur enn det vi var vant til I Norge. Dette jeg ser på sånne japanske mafia-greier. Ja, du kan godt nesten si det sånn, så jeg tror du ser på film egentlig. Ja. Det ganske morsomt å oppleve det, for det jo sånn de gjør det, og det jo på en måte den måten de viser hverandre respekt på. Men hvordan føles det å være en del av det? Liksom, føles det som at pokker har rotet meg inn I en kult her? Eller hva, nei, altså? jeg følte ikke helt på det sånn, for vi vet jo at det forskjell på kulturer rundt omkring I verden, ja. Og vi hadde jo ikke sånn på kontor hjemme I Norge. Vi hadde ikke det, selv om vi hadde utsendte representanter der også, som på en måte var talerør inn mot både fabrikk og Europakontoret. Så, men det klart at det var jo veldig, veldig forskjell på kulturen. Jeg husker det var, vi hadde en episode av vår leder I Norge, som hadde en presidenttittel, som var en nordmann. Ja. Den dagen han skulle slutte, eller fikk beskjed om å gå, etter at det hadde vært litt rot med resultater, så ble det jo neste mann på skalaen, så da var en koreaner som skulle rykke opp som midlertidig president. Når han fikk den beskjeden, så hadde vi på utsiden av kontoret, så var det en del parkeringsplasser. Mm. Og I den koreanske kulturen så skal da presidenten stå nærmest døra, I hvert fall på den beste parkeringsplassen. Ja. Og han som da var nestkommanderende, som da rykket opp, han sto på plass nummer 2. Og det var viktig for han da å gå ut, kjøre bilen sin fra plass nummer 2 opp til plass nummer 1, for så å gå inn igjen og begynne å jobbe, Oi. For å vise at nå han blir president. Ferdig snakket. Ferdig snakket. Så det var en helt annen type kultur som man ikke var så kjent med. Da. Mm. Hadde det ikke vært godt å ha det litt sånn I dag? Da? ja, det kanskje noen som synes det. Alle måtte stått på høyre siden av stolen når du kommer inn. Nå kommer Anders. Nei, jeg vet ikke helt om det min stil, men det godt det ikke sånn. Ja. Det godt det respekt for andre på en helt annet nivå og helt annen måte. Ja. Men du selger jo ikke Hyundai nå. Hvor gikk veien videre da? Du, veien gikk da videre, for da... Hvordan årstall vi på da? Da vi på 2010-11 cirka, ja. Området rundt der, og så dukket det opp en mulighet ute hos en forhandler. Jeg følte det når jeg jobbet hos importør, at jeg distanserte meg litt fra der det skjedde. Jeg var litt for langt unna puddingen. Jeg var mer I bakkant og på en måte skulle fasilitere og legge til rette for at forhandlernettet og de store kundene skulle ha vilkår som funket for dem. Ja. Så det dykket opp en mulighet hos en privateid forhandlerkjede som heter Birgeren Haug. Ja. Det jo en gammel erverdig butikk som driver med Nissan og Subaru. Nå også Hyundai. Ja. Så da fikk jeg ansvar for å bli daglig leder for en butikk på Lillestrøm. Ja. Så det var jo det var noe sånn som jeg egentlig hadde litt drømt om også, for å være litt mer hands-on, jobbe med menneskene som utfører til syvende og sist. Ja. Så da har jeg vært med på en elektrisk bølge der, for å si det mildt.
Ja. Der har vi hatt en bil som heter Nissan Leaf. Stemmer. Det har vært et eventyr. Ja. Det ingen tvil om. Så det var kanskje den første elbilen som virkelig tok av, som fungerte for folk i hverdagen. Ja. Det har jo vært noen elbiler i forkant av det også, men det har vært ja, noen små veltepetter og noen sånne småtteri som har kjørt rundt. Men det har vært en... Men Nissan i seg merker seg selv når du sier det. Altså, dem har jo, altså, du har Nissan Leafen. Ja. Men det nesten akkurat som ordet, eller merkenavnet Leaf, har blitt sterkere enn Nissan. Ja, det kan man Nissan si. har vært... Når jeg var yngre, så hadde Nissan Bluebird. Altså, da var jo Nissan på høyde med Toyota på veldig mange måter. Og det føler jeg at de er ikke så synlige markedet mer, føler jeg. Nej, altså det blev jo veldig ensporet etter hvert også på produktsiden. Ja. Vi solgte vel 80-90% av bilene vi solgte var Nissan Leaf. Så jeg kan tvile om det at det har vært... før så hadde du jo et helt annet drive i Qashqai-en blant annet. Du har også, hvis vi går enda lenger tilbake, så hadde du en X-Trail som i gamle dager som X-Trail, ja, det stemmer. Som solgte en del. Stemmer. Nissan Primera har jo solgt en god del. Primera, ja. X-Trail nå var jo en sånn der... For den kom jo med både 5- og 6-trinskasse, men for dem som drev med hester og sånne ting, så var det en liten bil som var sterk nok til å trekke type hengere. Så det var en veldig, veldig populær bil der. Ja, det var det. Satt ikke instrumentet midt inn eller et eller annet også? Jo, det synes jeg husker. Ja. Det var litt før min tid med Nissan, men vi hadde jo fortsatt noen av de, og de var veldig populære som brukte også de bilene der. Ja. Patrullo var jeg før den. Var, det er jo en maskin i dag. Det er en maskin. Ja. Så det har vært en del av vare av pick-up også. Ja. Ja, stemmer. Så, men vi ser jo det at men det ikke bare Nissan som har endret hva slags modeller de selger, for det nok mer på også hva kunden etterspør. Mm. Det typiske stasjonsvognsegmentet er jo tilnærmet borte. Mm. Hvis du husker tilbake til Sierra og Mondeo-tida til forrige det gikk jo stasjonsvogner Mondeo. Som bare det. Mondeo, det tøt ut Mondeo. ja, så det klart at det ikke noen tvil om at SUV-segmentet har jo tatt over det meste av det stasjonsvognsegmentet. Folk ønsker å komme litt mer opp. Mm. Det var det kanskje Nissan som startet med sin Qashqai. Ja, stemmer. Det var jo, de fikk jo en kjempesalgssuksess. De solgte vel 80-90% tohjulstrekkere, så mange trodde at en SUV måtte være firehjulstrekk, men det var jo overhovedet ikke det. Så det var mer sittestilling å komme opp som var viktig for folk. Det er litt rart hvordan det har utviklet seg der, for det har jeg ikke tenkt over sånn forut med det stasjonsvognsegmentet, for det var jo stort. Kjempestort. Ja, Volvo 245 stasjonsvogn, ja. 740 stasjonsvogn. Det var jo enorm størrelse på det. Ja. Opel Rekord i stasjonsvogn. Så familiebilene før var jo stasjonsvogn. Ferdig snakket egentlig. Ja, ja. Så var det noen som hadde noen sedaner som syntes det var fint, men stasjonsvogn var jo på en måte hovedgreia. Ja. Det har jeg ikke tenkt over på lenge. Det har skjedd ganske mye på kjøpsadferden der, og hva man synes er en ordentlig familiebil. Og dette er jo litt sånn interessant i den bilbransjen, for nå har jo på en måte bilbransjen det har vært en tullete forandring da, siden du startet til nå i dag. Og så er det på en måte sånn der, noen merker som på en måte har skjært av gårde i noen retninger, men at jeg føler at kanskje merkenavnet har forsvunnet litt. Mm. Altså sånn når jeg begynner å tenke på noe, Isuzu, det kan jeg ikke huske å sette på en stund, ikke sant? Nei. Det er en del. Husker du Suzuki kom med den der veltepetteren, den der firehjulstrekken en stund? Ja. Så hadde Suzuki Baileno, en stasjonsvogn som var veldig billig med firehjulstrek. ja. De hadde noen sånne Norgesmodeller som de har presentert det som. Og det var ikke det, jeg lurer på om de var bestseller noen år også, den der Bailenoen. Ja, det også hadde jo også Subaru noen år, når Solberg var på toppen i forhold til rally og VRC. Ja, stemmer. Så hadde de noen år med bra salg også. Så jeg husker det var en gammel importørkjempe, Tom Kolberg, han som hadde Mazda og Hyundai Angutur i gamle dager. Han sa det at uansett hva vi gjør som importører ute, så er det produktet som er kongen. Ja. Så det tror jeg virkelig på også, at det er, og sånn er det nok i dag også. Vi ser, det er jo et ganske godt eksempel på det, er jo for eksempel Tesla. Ja. Kommer du med det rette produktet og har timingen og måtte noe som treffer, så drar du av gårde med en eneste gang. De har ikke reklamert engang? Nei, de har jo solgt alt på nett stort sett. Ja, helt, altså, jeg tror ikke du får ikke kjøpt det på butikk, du må gå inn på pad og bestille der. Ja.
så det et godt bevis på det. Og det også mange andre. Jeg ser du på den eller den merke som jeg jobber litt med Hyundai også, som har ligget nede noen år, og så kommer det en elbilbølge derfra med Ioniq og Kona, som har vært to populære biler, så er dem opp og nikker dem med en gang. Så det utvilsomt at du trenger noen modeller som slår, for det ikke like lett lenger å bare gjøre godt salgsarbeid, for det kunne ha blitt ganske opplest. Men det jeg synes da, for dem som Bertel Osten da, og Mercedes, og det pratet vi litt om på her sist vi møttes, er jo det som gjør at Mercedes blant annet distanserer seg litt, er på en måte, altså, om du kjører til den aller dyreste Mercedesen, om du har de store puddingene med svære motorer, eller om du kjører en C180, så er det fortsatt Mercedes. Ja, altså dere har på en måte vært med hele, altså dere har hele segmentet, men fortsatt så er det på en måte der den stjerna, så om du på en måte kjøper en bil til 500-600 000, eller om du kjøper en til 2 millioner, så går begge to under skipet Mercedes. Ja, det gjør det. Det nok en del ting de ikke går vekk fra, uavhengig av prisen på bilen. Ja. Mercedes også har jo kommet med biler som har litt mer folkelig prisa, men fortsatt så har du det her Mercedes-gene i bånd, så det tror jeg er veldig bra. Du har jo A-klassen som er på en måte den rimeligste varianten i dag, som selges fra rundt 400 kanskje, området rundt der, det vi selger til kunde, og oppover. Så det er jo et brorstykke i seg selv, for også sånn, ikke noe gærlig om Nissan, men på grunn av den Leafen, ja, og det de har drevet med, så er på en måte ikke... Jo, det er den har Leafen har blitt litt Nissan da for meg, ja. Men Mercedes er fortsatt Mercedes, uavhengig hvilken modell du skal dra med gjennom, om det er Sprinter eller om det er Vito. Ja, du har noen gjenkjenninger der som er ganske tydelige. Ja, så det er litt kult at du har hatt baller nok da, til å på en måte hold your ground, holdt det på, du har stått i det. Og det er jo sånne typiske ting som du kjenner igjen også, med blant annet hendlene. Du har jo girhenderen oppe på høyre siden på rattet, den har du jo hatt med deg igjen en stund nå, og så har du også vindusviskeren på venstre henderen, som er Mercedes kjennetegn. Ja, men samtidig så er det på en måte at de har jo helt, i stedet for sånn mange andre bilmerker har gjort, at de på en måte har satsa alt på en modell, og så sier at ok, nå har vi en modell, dette her er en sånn Norges modell, den har kommet til å selge veldig mye, så er på en måte alt fokus på den, og så blir det andre litt sånn tåkelagt, men dere har på en måte beholdt stoltheten for hver enkelt modell oppover da. Jeg ønsker å ha fokus på alle, men klart, det er jo vanskelig å holde like høyt fokus, for hvis du går inn på hjemmesiden til Mercedes nå og ser på den rangeen som er, så nå har ikke jeg antall modeller i hodet, men det er ganske mange, og så det å være selger for Mercedes i dag og skulle holde seg oppdatert på produkt på alle biler, det er ganske utfordrende. Ja. Så heldigvis nå er det blitt mer at man lager, kan du si, standardiserte modeller som er anbefaling også for kunde. For at vi har jo sett at det å være kunde er heller ikke alltid like lett når man skal gå inn i 3, 4, 5 sider med tettpakka med utstyrsvarianter og tilleggsutstyr og varianter som kan kombineres og ikke kan kombineres. Så det har gått mer over til at man har markedsmodeller, kan man si, som er på en måte tilpasset det vi mener at er en riktig utstyrt bil og det vi ser kundene etterspør. Ja, for det blir samme, skal du gå inn og om jeg skal gå og kjøpe kamera eller TV og så begynne å sammenligne inne på Elkjøpsens sider, så er den, altså, det er så mye informasjon, så det blir vanskelig for meg å ta alle de valgene. Spennende. Nå har jo, først er det som å prate bil, men jeg var til veldig, veldig glad. Jeg fikk prøve en E-klasse av dere her, den nye modellen. Og jeg opplevde da liksom på en måte at jeg fikk en bit av den 124, altså det som kom ut på 90-tallet. For det var så særpreget Mercedes, så det var egentlig ikke noen andre kjøretøy på markedet som ga deg den type følelse da. Og der følte jeg som at nå har Mercedes virkelig, nå har de bare steppet opp, og så det var etter at de lukket døra, det var på en måte flowen i dashboardet, linjene på panseret. Altså, jeg fikk en veldig, veldig sånn markant Mercedes-følelse, at den stakk seg veldig ut. Ja, og E-klasse er vel kanskje noe av det bedre vi har også, noe som har vært velprøvd over tid, og de har hele tiden fintunet det for å få optimalisert det. Og nå har det også kommet en del nye drivlinjer på bilen. Ja. Så nå har det jo, altså i tillegg til å ha de tradisjonelle diesel- og bensinmotorene, så har det jo også hybrider. Ja. Og så kanskje det siste som er nå blitt den største suksessen er jo dieselhybrid, som vi ikke har hatt tidligere, som fungerer utrolig bra. Ja, for hybrid har jo vært låst til bensin tidligere. Det har vært mikrofonen litt nærmere. Ja, det har vært mest det, ja. Så vi ser da at...
men det, hvorfor var det ikke satset på diesel og hybrid, tror du? Jeg litt usikker på hva, hvorfor det var det. Det var jo Audi som var først ute med sin Q7 Veteran, som, og det fungerte jo... I hvert fall de kundene jeg har pratet med som har kjørt det, jeg har vært veldig fornøyd med det. Mm. Jeg kjenner ikke teknikken bak det, hvorfor man har valgt å satse på det ene eller det andre, men i hvert fall det vi ser at nå har vi i hvert fall plug-in drivlinje på nesten hele parken vår, som gjør at vi har muligheten da, og kundene kan faktisk gjøre elektrisk i småkjøringen sin, og så kan de da ha et snittforbruk som svært lavt totalt sett. Det i kombinasjon med at man har en effekt på bilen og måtte gjøre en kjøreglede til ja, det blir en utrolig morsom bil. Ja. Så en E-klasse med dieselhybrid som da har gått over 300 hester som skjønt. Gjør 0-100 på godt under 6 sekunder. Det er voldsomt. Det er ganske morsom kjøreopplevelse. Ja. Så vi ser det at det er, man klarer nå å kombinere ordentlig god kjøreglede med miljøvennlig alternativ. Ja, for det kan gå tilbake igjen da, til 2003 når det begynte, så var det jo den Passaten, om det var 130 eller 131, det var jo revolusjonerende. Ja, det var rått. Jeg husker liksom, jeg hadde med når jeg fikk den, så fikk jeg med kompiser, så kjørte vi liksom, så testet vi bilen, og det var bare grovt imponerte over det trøkket liksom. Og det var 130 hester. Ja, og så husker jeg Golf 5 kom med en 2 liter 140 hester diesel. Stemmer. Det var helt rått. Helt kokos. Altså det å kjøre en 2 liter med det dreiemomentet som den hadde, ja. det husker jeg som en dag, det var ordentlig gromt. Ja. Så det er jo ingenting nå i dag? Nei, det er jo ikke nærheten av det som du får i dag. Men samtidig, det har skjedd litt i markedet, utvilsomt, og produktet har utviklet seg ganske kraftig. Men du var i Hyundai? Og så, eller ikke, var det? Det var Birgen, men det. Birgen Haug, ja. Der hadde vi, først var jeg ansatt på Lillestrøm, og jeg jobbet med å gjøre det beste ut av den avdelingen, og så hadde vi noen interne rokeringer som gjorde at jeg flyttet ut en litt større avdeling i Asker og Bærum. For noen flere avdelinger? De har nå 6-7 butikker. Ja. Så da tok jeg over den avdelingen som lå ute i Bærum. Så da var du avdelingssjef? Ja, eller det var vel daglig leder som var titteren der, ja. Så jeg måtte øverst ansvarlig der ute og... jobber egentlig med det samme som jeg gjør i dag, men da med de menneskene og de produktene og de forutsetningene vi hadde der ute. Ja. Og det var jo en utrolig morsom tid, for det var noen år der som var ordentlig bonanza på elbil. Var det? Utvilsomt. Ja. Når vi da fikk den nye Leafen også med en 40 kW batteripakke i stedet for 24 som var den første, da tok det helt av. Køer, altså noe ventetid og det var... Ja, vi hadde heldigvis bra tilgang på bil, og det tror jeg var nøkkelen til Nissan den gangen, at vi hadde ekstremt mye bil på lager som vi klarte å levere ganske raskt, eller vi hadde i hvert fall pipeline inn ganske bra. Så Bærum som en butikk da, som hadde normalt sett ligget på et volym på rundt 300 nye Nissaner i året over en periode. Vi solgte da i, det var vel 2018, dette her var det vel, 2017-2018, solgte over 900 nye Nissaner. Det er klart at det, når du skal ha det ute fra en liten butikk i Bærum, så går ikke det. Så vi måtte jo gjøre et eller annet, så måtte snu oss for å finne ut av hvordan skal vi klare å levere dette her til kunde. For det klarte vi ikke fra egen butikk, det kunne man glemme. Ja. Og så hadde vi jo eiere i Birgen Haug som var offensive. De sylta jo ikke ned pengene sine i aksjer eller feite båter til seg selv. De spytte alt tilbake til firma og bygde anlegg. Tøft. Så de har bygd en svær fabrikk ute i Follestad i Røyken, som er en sånn klargjøringsfabrikk. Oi! Så det er et svært anlegg hvor de har muligheten til å... Ja, det er vel kapasitet på rundt 15 000 klargjøringer i år, tror jeg. Så det er ganske heftig. Så da, det er mange om dagen, altså. Det er helt sykt. Så det vi gjorde der ute, det var å lage en utleveringshub. Og det var et sted hvor det ble levert masse bil til kundene. Så når vi solgte biler fra Bærum, eller fra Oslo, eller fra Lillestrøm, så var det en del av pakka at de måtte reise ut til Follestad, da, ut på Hurum, og hente bilen der ute. Det er sånn vi gjør litt på Tesla, er det ikke på Gardermoen-området å hente bilen? Jo, vi hadde jo blant annet også Tesla som kunde der i Birgen Haug, så vi leverte jo til Tesla, og så brukte de samme lokalene til å levere, for Birgen Haug hadde også klargjøring av Tesla blant annet. Da begynner du å se liksom kontrastene på bilsalg. Ja, altså, det var tidligere så var det liksom bløtkake og blomme når du kom inn i butikken på en måte, og var mye mer floor shopping. Ja. Til at det på en måte at det begynner å bli liksom kundene krever raskere behandlingstid. Ja, utvilsomt. Så det er klart at det rushet vi merket da, så da hadde vi jo selgere, eller kan man kalle det mer ekspeditører, men klart at vi uten å ta fra dem noe ære for det, men klart at da var det et helt annet ballgame, og det var
Jeg husker jeg hadde en selger som, altså selger du i dag, da, hvis du selger en mellom 12 og 16-17 biler i måneden, nye biler, så blir det ansett som en god prestasjon i markedet. Ja. Jeg hadde min toppselger fra den tiden der, han solgte 3 måneder på rad, så tror jeg det var 61, 74 og 69 biler, så han hadde over 200 biler på 3 måneder. Fytti fader. Det er et rotteres som du ikke klarer å følge med på egentlig, for da, da mister du litt kvalitet. Du klarer ikke å følge opp kundene på den måten du helst ønsker. Nei. Så da var det at kundene kom inn, skrev kontrakt hos oss, hadde prøvekjøring og eventuelt skrev kontrakt. De fleste skrev bare kontrakt, det var svært sjelden det var prøvekjøring. Vi solgte jo fryktelig mye av bilene. Usett, liksom. Ja, det er veldig, og veldig mye ble gjort før bilen kom også, så folk hadde vel kanskje sett den på en visning, hver eneste. Vi hadde også en ganske kul visning, eller kick-off start på det her, med han godeste Brom Larsen, Jan-Erik Larsen, som var med oss og dro igjen dette her. Han er en morsom bilfyr som har masse på hjertet, så det er alltid gøy å jobbe med. Kjører han? Han kjører. Ja. Så da var det kunden skrev kontrakt i butikk hos oss, og når bilen var leveringsklar, så måtte den ut til Follestad og hente den da, hvor vi hadde rigget et team på 8-10 personer der ute som jobbet kun med utlevering av bil. Så det var tider. Tøft. Da, når vi lokker den lille eventyrepoka der, da, så gikk det videre. Ja, da var det vel egentlig på en måte, litt private ting som gjorde at meg, jeg og min familie, vi hadde på en måte ønske om å reise hjem til Hamar. Ja. Flytte hjem til Hamar. Vi er, både jeg og kona mi er fra Hamar, og vi har jo 2 barn. Ja. De er nå blitt 5 og 6 år, og klart det nærmer seg at man skal begynne på skole. Og jeg er jo gift meg som er veldig opptatt av barn og hvordan det skal oppdras, og det skal på en måte jobbe som pedagog i barnehage i mange år, for at hun har noen meninger om hvordan dette skal funke, og det er jeg veldig glad for det er hun god på. Ja, perfekt. Så vi flyttet hjem til Hamar, vi så det at vi hadde bodd mange år i Oslo, 16-17 år for min del i hvert fall, og vi søkte veldig mye hjemover mot Hamar, vi har hytte på Skeikampen, og det var en del ting som gjorde at vi ville på en måte være nær familie da. Ja. Så vi flyttet hjemover da sommeren 2018. Da jobbet jeg fortsatt i Bærum, så jeg hadde en periode hvor jeg pendlet til Bærum. Oi da. Så det var... Den kjenner du? Det var relativt langt det. Ja. Jeg føler det. Så vi hadde mellom 4 og 5 timer om dagen med kjørevei til og fra jobb. Så det var til 7 måneder før jeg da begynte hos Bertel Åsten på Hamar. Så tanken var jo at hele tiden skulle... Ja, hvor lenge jeg skulle jobbe i Bærum, det visste jeg jo ikke når jeg flyttet til Hamar, men jeg var jo da aktiv på søkerne, i hvert fall lagt ut de følgere jeg hadde for å kunne få noe lokalt. Da var du liksom litt tilbake enn borte ved startstreka, da. I hvert fall du startet på Møller, og så var du jo med Stjerna igjen, og så er du tilbake til Stjerna nå. Ja, det er sant det. Så det er jo fortsatt noen av de kollegaene jeg jobbet med i Bertel Åsten Asker og Bærum, som er i systemet fortsatt, så det er litt gøy. Så der, verden er liten når man treffes som regel igjen. Men nå sitter du som dagleder på Hamar. Ja, det er jo et vanvittig anlegg dere har. Det har mye biler, og det har flotte lokaler, og et vanvittig stort serviceapparat, både på stor og liten bil. Ja. Dere har ganske stort verste. Det er jo noe folk i drift her. Ja, det er det. Vi er over 50 ansatte. Ja. Så det er på en måte et komplett bilanlegg, med unntak av karosseri, og lakk, kan du si. Mm. Så har vi jo alt, sånn sett. Vi driver med både salg av personbil, varebil og lastebil. Mm. Så vi har jo Peugeot, Mercedes og Kia som merker. Ja. Og så er det jo varebil på Peugeot og Mercedes. Mm. Samt at vi har en som sitter og selger tunge, de største, tøffeste bilene i klassen. Ja. Og så har vi jo da naturligvis servicemarked som rommer ca. 35 mennesker totalt sett, med de som sitter og tar imot mennesker eller kunder i front til delhåndterere, og så har vel 28 mekanikere cirka. Den store klassen, altså typ lastebil, der har jo, synes jeg vel, at fra gammelt da så var det på en måte Scania Volvo som var veldig sånn dominante. Vi hadde jo også IVK og sånne ting. Jeg har jo kjørt mye lastebil. Ja. dere har jo drevet sånne entreprenør. Og så husker jeg på en måte de Mercedes jeg kom. Men også kom vel Actrosen med en automatkasse. Det var på en måte, for det første hadde de der H-kassen du slo over, hadde det første fire, så slo du over kassa, så hadde du neste høyre på siden der. Det samme som var i for så vidt Piman. Men når Actrosen kom, så begynte liksom Mercedes å ta litt av i Norge, følte jeg på den lastebilfronten. Og der ser jeg jo at det er flere og flere av de hardproffa, dem som driver veldig seriøst i lastebilnæringen, som har... Det ser mye av stjerna i grilla på biler rundt. Ja, det begynner å komme seg litt. Men det er klart at det fortsatt er jo Scania som kjører det markedet og er
kan du si Volkswagens svar eller ja, ja. Mens Volkswagen kjører hovedsakelig på personbil så det Scania som kjører på tungbil. Ja. Det tror jeg på grunn av V8 da. Kan godt hende. Ja, det nok mange ja. Det nok mange bensinhur fortsatt som i den bransjen ja, der. Ja, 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 ja. Men så det de har vært flinke også, de skal ha for det, de har vært flinke over tid og har et bra servicemarked og de leverer produkter som er bra og det passer med påbygg og det som Men klart at Mercedes har mye fine biler og det siste nå at de har speilløse biler hvor de har kameraer i stedet. Stemmer. Så de sitter altså på A-stolpene så sitter det da skjermer hvor du ser bakover i stedet for at du har speil utvendig så det litt Kult. Kamera der. Så det litt morsomt, litt gimmick. Ja. Så det mange som synes det spennende. Jeg husker på, jeg kjørte jo mye betong for mange små år siden, og da hadde jeg kjørt både Volvo, Scania og Mercedes, litt forskjellige biler. Det jeg husker var sånn særpreget til Mercedesen, da tror jeg faktisk de hadde en V8-er dem også, så de hadde en litt sånn interessant lyd i seg, men Mercedes hadde litt brukt materiale, så de hadde litt mjukere ramme på dem. Så når du kjørte på anlegg og vriende veier, så førte bilen bedre terrenget. Ja. Så når du drev med seg fireaksla betongbiler og sånne ting, så kjørte du mindre fast da, ja, med Mercedesen. Altså du fikk et bedre overall grep da, kontra da Scanian, som var stivere i rammet da, på den tiden, husker jeg. Ja. Som var litt mer utfordrende å kjøre på anleggstrafikk. Det jo, nå ikke lastebil mitt sterkeste fag, men jeg ser jo det at for det som jeg hører og det gutta prater om, jo at det veldig forskjell på hva du skal bruke bilen til. En personbil, en type SUV i et eller annet segment, det fungerer for de fleste som ute etter en sånn type bil, men på lastebil så det nok mye mer personlige preferanser og hva du bruker bilen til sånn i det fysiske. Og så det klart at dette kunder som kanskje mye mer i produktet sitt. Det jo tross alt kontoret deres hver eneste dag. Ja, ja, ja. De lever andre for det, og ja, det utvilsomt en viktig kundegruppe, og ja, vi ønsker å vokse mye på det i fremtiden. Det jo en kundegruppe som veldig, veldig opptatt av service og reparasjon. Utvilsomt. For dem jo avhengig av ting som ruller. Stå til det verste som der. Så det jo derfor CAT og Volvo har rullet så bra på maskinfronten i Norge også, for at de har jo uten tvil vært dem som har hatt flest servicebiler. Ja. Altså, de kommer og bytter olje på anleggene på natta, liksom. Ja, ikke sant. Altså, i helgene, altså, de er jo alle store anleggene, så ser du de der servicepondbilene, de bare går, ikke sant? Ja, ja. Så de er veldig gode på det å unngå stopptid, da. Mm. Men dere du har jo vært med i en forandring i en bransje, men den forandringen har jo bare akkurat begynt. Selv om det har vært en enorm, så dere jo hele tiden prøver å være noen hestehore foran her da. Ja, vi jo hele tiden i en endring. Og det klart at vi har jo, siden jeg kom inn på Hamar også, hatt ganske store endringer internt på Hamar. Blant annet at vi har digitalisert servicemarkedet ganske kraftig, ifra å på en måte gå, vi veldig på papirordre og jobbe på en måte til å nå ha mottakere i front, som også hvis du går på Gardermoen og sjekker inn på en disk eller en skjerm, så har vi også den samme muligheten hos oss når du kommer inn i bilbutikken. Ja, der kan du faktisk bruke nøkkelen i en skuff, så den åpner seg opp. Ja, riktig. Så det en touchskjerm når du kommer inn, hvor du kan taste inn enten telefonnummer eller regnummer på bilen, og så kan du gjøre innsjekking av de digitalt i stedet for å måtte stå i kø og vente på at en av kundemottakere blir ledig. Men da har du også muligheten til å bruke en kundemottak hvis du ønsker det. Ja, det har du. Ja. Så det er fint fall. Men vi ser jo det at flere og flere kunder nå bruker disse her eller selvbetjeningsautomatene, som vi kaller det, og sjekker inn der, for det synes jeg det fungerer veldig greit. Ja, så det jo sånn med tanke på at hvis bilen min skal på service, da, og så du kollegaen min, og så skal du bare, da skal jeg dumpe av bilen, og så skal jeg hoppe i bilen din, skal vi dra videre på jobb, ikke sant? Ja. Og det da på en måte, det jo litt sånn lite mareritt når du kommer inn, og så det flere som akkurat samme tanken, og så blir det stående i kø. Ja. At jeg da kan bare ruse inn døra, punche inn telefonnummer eller regnummer, legge nøkkelen i skuffen, ut igjen, kaste meg bilen til, og så reiser vi seg på vei. Ja. Nå ser jeg også på videreutviklet der videre, også med å ha sånne skranker ute. Så du har muligheter for å levere bilen når som helst på døgnet utenom vår åpningstid. Det jo helt genialt da. Også hente bilen. Ja. Sånn at du slipper å forholde deg til vår åpningstid for å både levere og hente bil. Det jo skjedd. Ja, det tror jeg det er. Det, så det er mye som skjer, og det klart at det litt annerledes for både ansatte og kunder å gå inn på et sånn type måte å jobbe på. Mekanikere nå har jo en iPad som de styrer mye av hverdagen med, hvor de har, kan du si, alle jobbene foran seg på en iPad. Du bruker den til å tekste og en ordre. Du bruker det til å ta bilder av ting som eventuelt må dokumenteres. Så det er helt nye verktøy vi bruker i hverdagen nå, kontra tidligere.
Hva skal til nå for at du har jo på en måte hatt en, du rusler på stigen din, og jeg synes jo på en måte det å sitte som dagleder på Bertel og Sten, det jo på en måte en fjerde hatten det. Da har du gjort noe riktig når du får muligheten til det, men hva skal til av deg nå fremover for at du skal holde deg relevant i gamet ditt? Hva det du må levere, tror du? Ja, det handler jo alltid om å levere resultater. Kundeopplevelse og resultater, økonomiske resultater, jo det som vi ofte til syvende og sist blir målt på, selv om det mange parametre som gjør at vi kan komme dit, som vi måles på underveis. Mm. Så mitt eventyr på Hamar føler jeg akkurat har startet. Vi her i en startfase hvor vi ønsker å bygge Hamars beste bilhus. Mm. Og for å få til det så må vi ha med oss alle de riktige gode medarbeidere og få dem til å trekke samme enden av tauet. Mm. Så det tror jeg er viktig. Vi jo blant annet uten å søke etter en del nye mennesker på servicemarkedet og få tak i de nye kloke hodene som har de rette holdningene der. Det helt avgjørende det, for at vi skal kunne klare å serve markedet sånn som vi ønsker. Mm. Ja, for resultater henger jo oppes med fornøyde kunder. Ja, utvilsomt. Ja. Så det handler om å ha... Du må ha lyst til å handle, legge inn penger hos oss. Ja. Sånn som jeg ser det, så jo våres business er liksom todelt. Det å kunne gå inn i butikk og spekke opp bilen sin, den nye Mercedesen eller den nye Peugeoten sin, og på en måte, det kan ofte være en sånn lystbetont sak. Mm. Men det sjelden lystbetont å betale 20 000 kroner i reparasjon på en 5-6 år gammel bil som har gått ut av garanti. Ja. Så det litt forskjellig om du på en måte gjør det lystbetont, eller om du gjør det for at du skal ha en bil som faktisk kan kjøre, eller være egokjent. Mm. Nei, kunsten jo bare sørge for at den har det rette teamet som hjelper kundene å gjøre det riktige valget. Da. At den på en måte sørger for at de får den beste løsningen til dem. Ja, til syvende og sist handler det om å serve de kundene på den best mulige måte, sånn som man ønsker å bli servet selv. Mm. I en hektisk hverdag så er ikke det alltid like lett, men vi har jo de menneskene som vi har i front som har kundekontakt, som skal være skolert opp skal være de beste på akkurat det. Så det er... Det er viktig. En annen ting som litt interessant da, jo den, nå har du på en måte jobbet i forskjellige systemer, helt fra gulvet og opp i ledelse og så videre, men hva er det som gjør Bertel og Sten unikt i sin organisasjon, synes du? Bertel og Sten er stort. Det jo det som også gjør at det er ganske unikt. Det finnes vel noen andre aktører også i Norge som er ganske likt satt opp, mellom blant annet. Det jo noe av den samme riggen. Mm. Men i Bertel og Sten så har de er jo både importør og kan du si detaljer. Det har dem. Så de har både forhandlerne ute i nettet, og så har de jo importørledde mot fabrikk. Mm. Så det gjør at det unikt mange muligheter også. Mm. Og vi jo på en måte, til syvende og sist, så vi jo en og samme båt, men vi driver jo i forskjellige aser, for å si sånn. Mm. Så hver og enkelt forhandler har jo sine krav på seg til å levere, og alle ledd i vår kjede skal jo på en måte være en aktør som tjener penger. Men sånn som når du selger merkevaren Mercedes, da har vi med tyskrøyre, og de jo ganske... rett i kanta. Det er ikke noe rom for å tøyse der. Nei, det stilles ganske store krav. Ja. Om det flistyper eller type skrivebord som selgeren kan sitte på, og hva slags demobilpark vi skal ha til enhver tid, og hvordan skiltingen skal være på bygget. Så det er ganske store krav, og det tror jeg nok det for alle fleste, men tyskere jo ekstremt opptatt av sånt. Ja. Ja, vi har jobbet med andre selskaper også, så det på en måte når du havner i en sånn tysk markedsavdeling på fontvalg og sånne ting, så er det lite slinger. Nei, det er en måte å gjøre det på. Ja. Det er sånn, det er den rette måten. Ja. Så det er ikke noe, det må vi bare følge. Og det er, heldigvis så har vi jo gode sparingspartnere der på Lørnskog, hvor hovedkontoret til Bertel og Sten er, som følger oss opp på alle de standardene som vi må ha. Mm. Men når du sitter på Bertel og Sten, dere har jo veldig, veldig mange avdelinger i Norge, og du sitter da og styrer en avdeling. Mm. Hvordan blir du følt opp eller altså av mamma da? Er de strenge med deg og stille mye krav? Altså det er klart at det er ganske klare retningslinjer fra min leder, som er en regionsansvarlig, kan du si, regionsdirektør, som har ansvar for ca. 18-19 forhandlere rundt omkring i Norge. Mm. Så klart, det er jo, vi driver jo med kjededrift. Det skal jo være ganske likt det vi driver med. Klart at du får ikke det blir helt likt, men vi ønsker at det skal være gjenkjennbart om du kommer inn til en Bertel og Sten butikk i Moss eller på Hamar. Ja. Så det skal være ganske likt. Vi har jo ofte de samme merkene. Det varierer jo litt, men hovedsakelig så drives det jo ganske likt, og vi har de samme kravene på oss til å ha inntjening og kundetilfredshet alle sammen. Og så er det selvfølgelig litt forskjell fra butikk til butikk og historien og hvilke mennesker vi har med oss og så videre. Så. Ja. Men du har jo i hovedsak holdt deg innen bilbransjen. Du var en liten tur innom LM-bransjen, og så er du inn i bilbransjen igjen. Ja.
Og du har garantert hatt muligheter til å jobbe I andre bransjer også, men hvorfor akkurat bilbransjen? Hva... Ja, det tror jeg nok har litt med at eplet faller nok ikke så langt ifra strammen. Jeg har en far som har drivet bilbransjen I alle år, og på en måte, jeg har jo siden jeg var en liten gutt vært med å sysle I butikken som han drev. Han startet jo Midtstranda Bil, som var Ford-butikken på Midtstranda for veldig mange år siden. Ja. Så det var jo på 90-tallet, så jeg gikk mine barndomsår der. Ford Escort og greier? Ja, Escort og Sierra og Scorpio. Det var Scorpio? Ja. Det ble aldri noe. Nei, det ble ikke noe sånn suksess, men det var en utrolig fin bil allikevel. Så jeg har vært med der og gått mine barns skritt der, for å si det sånn. Ja. Jeg vet ikke hvor mange hundre biler jeg har vasket for Ford Hamar I gamle dager, men det har vært for mange. Det en del. Det en del. Så jeg har på en måte vært med og sett hvordan bilbransjen har funket siden den gang, og jeg har alltid vært trigget på det. Jeg synes det har vært gøy. Ikke at jeg har vært sånn der utpreget bilfrik på produkt, men altså, det har vært gøy det også, ikke misforstå meg, men jeg har ikke vært en som bare trigger på det. Jeg trigger mer også på drift, jobbe med mennesker, se hvordan man kan få et lag til å funke sammen. Når du vasket biler før, da var det pusseskinne. Ja, det var pusseskinne. Det har jeg ikke sett så mye av det siste. Ja, det faktisk noen som bruker det fortsatt. Er det? Vi har, For det var jo ikke vasket bil hvis du ikke hadde pusseskinn før. Nei, men det litt forskjellig. Det forskjellige måter å gjøre det på. Noen kjører også mye maskinvask nå. Ja. Det finnes jo veldig mange gode vaskemaskiner som en del nye bilanlegg investerer I. Mm. Hos oss I Nydalen så det fortsatt gode gamle måten å vaske bil på. Vi har to klarere, vi som gamle I skolen der, som har busserskinnet, for å si sånn. Nå bruker du det nå? Ja, vi gjør det. Jeg husker jeg ser gule boksen ut. Du lå alltid siden på bilen. Ja, stemmer det. Ja. Lukta litt sånn der... Nesten litt som mugg, for de lå jo litt fuktige, for de skulle ikke ligge, de skulle ikke være tørre, for da ble det vanskelig å ha flere. Helt stiv, ja. Nei, det sant, og det jo et fag, det å være bilklarer, utvilsomt, mye som, og det har skjedd mye der også, på både produkter og alt egentlig. Mm. Jeg pleier alltid å spørre folk som inne her. Du har jo på en måte følt din drøm og din vei, og jobbet deg oppover på en måte. Ja. For dem som har lyst til å på en måte... Det veldig mange som på vei et sted. Da. Mm. Tips, råd, hva bør han ha fokus på for å nå de målene han setter seg underveis? Jeg har vel egentlig alltid tenkt at jobb for meg livsstil. Aldri telt minutter eller timer. Jeg har på en måte valgt å gjøre det som må til for å få det til å funke, og så må det være litt steier. Driv det som om det din egen butikk. Mm. Det mitt råd, sånn sett. For hvis du... Stiller deg spørsmål om, hadde jeg eid butikken selv, hadde jeg gjort det valget her da? Så da får du kanskje litt mer ærlig svar på om det riktig valget du har eller ikke. Ja. Så det tror jeg det å være, å tenke kunde det jeg alltid gjør. Hvordan vil jeg som kunde opplevd å fått det her? Men samtidig så må det jo, det skal være mulig å tjene penger på det her også. Ja. Så det må jo være en gyllen middelgang, eller mellomting mellom hva som mulig å drive av kundeservice, kontra å ha profit på det. Mm. Men ståpåvilje tror jeg det viktigste som ligger I bånd. Gode holdninger og ståpåvilje. Ja. Det kommer du langt med, altså. Ja, det tror jeg helt, helt avgjørende. Og bare ha det der, og ikke telle timer, som du sier. Altså bare gjøre det som må til. Ja, da, så da ordner det seg til slutt. Mm. Blir artig å prate med deg om 5 år. Skal du høre hva du driver med da? Ja, vet aldri. Sette knapp på at du kommer til å lykkes I det du driver med her nå, ja. Du finner nok noen gode løsninger. Det viktig å gjøre seg selv unik. Ja, hver eneste menneske unik, ja. Men ingen uerstattelig. Og det tror jeg vi skal være klar over, at vi jobber for å få det til det beste teamet til hver tid, og vi har masse dyktige mennesker der I dag. Og så det også sikkert mange nye som banker på døra som har lyst til å være med, og det har vi sett nå I de siste dagene hvor vi har hørt ut og rekruttert litt, at det kommer en god del henvendelser som ønsker å være med på laget, og det utrolig gøy. Ja, det gøy. Mange som har gjort mye tanker også om hvordan man kan være unik. Ja. Så det ordentlig gøy. Så bra. Tusen hjertelig takk for tiden din. Takk lenge måte. Må du selge litt bil du nå? Det skal vi ut og levere. Ja, det bra.